ta vel imot Terje Søviknes. Tusen takk for det, og tusen takk for invitasjonen til å komme hit i dag og holde dette åpningsinnlegget. Det mitt første møte med denne forsamlingen, en samlet bransje knytt til fjernvarme. Det ser jeg frem til. Skal prøve å få med meg litt av budskapet fra dere også senere i dag. Det jo en gang sånn at på mitt område så det nok andre mer konfliktfyllte tema som når mer ut gjennom media i hvert fall. Olje og gass, sterke konfliktlinjer. Sterke konfliktlinjer knyttet også til bygging av nye vindkraft, vannkraftprosjekt og så videre. Fjernvarme går litt mer under radaren. Men det betyr ikke at fjernvarme ikke viktig som et supplement til energisystemet vårt. Og det skal jeg komme litt mer tilbake igjen til. Og det at dere bruker ordet urban energi også viktig, tror jeg, for å løfte opp og komme ut med budskap om hva dette kan bety for utvikling av fremtidens samlet energisystem. Fjernvarme allerede viktig, det viser tall fra Statistisk sentralbyrå. 2016 var et rekordår, og til tross for relativt høye vintertemperaturer, så steg jo altså forbruket av fjernvarme med 9% i 2016 til 5,2 terawattimer. Og når man da tar i betraktning at også 2015, året før, var et rekordår for fjernvarme, så ser man en positiv utvikling her. Antallet virksomheter som produserer fjernvarme i dag langt høyere enn tilbake igjen på begynnelsen av 2000-tallet. Det har gått fra ca. 20 aktører da, til ca. 100 aktører nå. En viktig og sterk trend i energisystemet vårt. De investeringer som blitt gjort har bidratt til at man har fått langt flere anlegg, og langt flere har kunnskap om hva fjernvarme kan representere som energikilde. Og det det grunn til å glede seg over, både for dere som bransje, men også selvfølgelig for oss som satt til å forvalte det hele og fulle energisystemet vårt. I Norge så har vi jo fantastiske muligheter knyttet til energi. Og jeg skulle gjerne snakke med varme om olje og gass her, men det ikke det dere vil høre nå. Men bare på fornybarsiden så har vi jo fantastiske energikilder. Vannkraften vår og de øvrige fornybare energikildene bidrar jo til at vi har et helt unikt energisystem med 98% fornybar i elektrisitetsforsyningen vår. Vi har en fornybar andel samlet sett i all vår energiforbruk, som ligger på ca. 70%, mens land i EU-området for øvrig søker å liksom løfte seg til 27%, så vi på 70%. Så vi har et helt annet utgangspunkt enn de aller fleste. Samtidig ser vi at vi bruker stadig mer elektrisitet. Det bare til å registrere hva som skjer i verden rundt oss, knytt til transportsektoren, knytt til alle elbilene som kommer susende inn, alle hybridene som kommer susende inn. Og det stiller oss overfor noen nye utfordringer knyttet til energisystemet. Blant annet vil økt elbilandel, elektrifisering av transportsektoren, bidrar til at vi får et helt annet effektuttak. Det blir blant annet utfordringene i fortsettelsen. Når vi alle sammen skal hjem og lade elbilen og koke middag og sette i gang alle maskiner vi har rundt omkring i husene våre, leilighetene våre, ja, så får vi topper som det krevende å håndtere. Og det må vi hensyn ta også i forbindelse med fjernvarme. Det sånn at fjernvarmen kan ha en veldig gunstig rolle å spille for å dempe dette effektbehovet. Dersom vi kan erstatte noe av kraftforbruket om vinteren med en økt andel fjernvarme, ja, så vil det kunne dempe behovet for utbygging av ny kapasitet i det samlede elektrisitetsnettet vårt. I tillegg så bidrar jo fjernvarme også til fleksibilitet i den forstand at man av og til, når kraftprisene veldig lave, faktisk kan bruke elektrisitet som grunnlast i fjernvarmeproduksjon,
mens man bruker andre energikilder i situasjoner der kraftprisen er høyere. Dette er et budskap som dere kjenner igjen helt sikkert fra energimeldingen som kom i fjor, for de av dere som har vært inne og kikket på den. Der understreker regjeringen kommunenes sentrale rolle i det å tilrettelegge for fjernvarmeinfrastruktur. Og jeg kommer jo fra kommunesektoren. Som ordfører i 17 år så kjenner jeg godt til hva arbeidsoppgave kommunene har. Og jeg tenker at etter hvert som utviklingen går nå, så vil energi bli en stadig viktigere del av kommunene sin planleggingshorisont. Man er jo vertskap for all energiproduksjon som skjer på fastlandet. Man er ansvarlig for all infrastruktur. Man er en stor eiendomsbesitter selv. Man har arealplanlegging. Og det som blir sagt her om grønn områdeutvikling, jeg tror at man får veldig drahjelp av det faktum at i plan- og bygningsloven nå så ligger det inne føringer for at kommunene skal drive en mye mer omfangsrik områdeutvikling. Ikke bare frimerkeprinsippet knyttet til mindre reguleringsplaner som tidligere, veldig initiert fra utbyggersiden, men at kommunene tar et større ansvar for områdeutvikling, der også energi blir et helt naturlig element. Man har oversikt på kommunalt nivå over de ulike energikildene man kan rå over i et gitt geografisk område som ble vist her, og man kan få disse til å spille sammen. Det krever selvfølgelig planlegging fra grunnen ut av i veldig stor utstrekning, og der man har nye større områdeutviklinger, da, enten av industri eller bolig, ja, så ligger jo alt til rette for å tenke helhetlige energiløsninger og få den grønne profilen på dette som ble presentert her innledningsvis. Bare ta et lite avsporing der. Jeg holder, det vil si mine tidligere kollegaer i Os kommune, der jeg har det min fortid, holder på med store områdeutviklinger nå, både på bolig og industri. Og spesielt på industri, kjempespennende å se hva alternative løsninger vi kan få inn på energi, som bidrar til at vi får en samlet profil på et industriområde av litt dimensjon, som skal bygges opp fra grunn utav. I energimeldingen så varsler vi at vi vil fjerne konsesjonsordninger for fjernvarme etter energiloven, der vi kan forenkle, gjøre prosessene mindre byråkratiske, så bør vi gjøre det. Og vi ser altså ikke lenger noe behov for en egen konsesjonsordning knyttet til utbygging av fjernvarme. For å få dette til så må både energiloven og plan- og bygningsloven tilpasses, en slags endring, og vi må få på plass regler knytter selvfølgelig til forsyningssikkerhet og beredskap. Selskapene må jo uansett søke til kommunen om byggesaksgodkjenning og så videre, men slipper altså konsesjonsbehandling. Og her jobber vi sammen med Kommunal- og moderniseringsdepartementet for å få fram et lovendringsforslag både knyttet til energiloven og plan- og bygningsloven. Og planen er å sende dette ut på felles høring, og da håper jeg at dere også responderer positivt på det. Så er det en annen sak som er viktig for bransjen, og det er energikravene i byggteknisk forskrift. Og jeg vet at dere er veldig utålmodige på at regjeringen skal effektuere blant annet et anmodningsvedtak fra Stortinget. Vi jobber godt med det for øyeblikket. I dagens regelverk så er det jo sånn at bygg over 1000 kvadratmeter skal ha energifleksible varmesystem. Og i sin veileder så sier jo Direktoratet for byggkvalitet at dette må dekke minst 60% av oppvarmingsbehovet. Og så står man da fritt å velge om man vil legge fjernvarme til grunn, elkjel, varmepumpe eller andre løsninger, så fremt det er installert energifleksible systemer. Stortinget anmoder regjeringen om å se nærmere på dette, og vi er i gang med det arbeidet. Og endringer i byggteknisk forskrift, det vet dere, det er krevende prosesser, og det får store konsekvenser. Men det positive er nå at når vi har fått vei de ulike hensyn som må takkes inn i en sånn prosess, så nærmer vi oss nå en løsning, og planen er at Kommunal- og moderniseringsdepartementet sender ut forslag til oppfølging av det anmodningsvedtaket innen vi når julaften. Så det får bli årets julepresang. Forhåpentligvis til næringen, og jeg håper at dere også er aktive og deltar i høringsrunden på det dokumentet. Så er det sånn at vi
må ha et veldig langsiktig perspektiv i det arbeidet vi har med energiløsninger knyttet til bygg. Nye bygg skal stå lenge. Det kan være en generasjon eller to. Og da er det helt avgjørende at vi finner de beste modellene som kan ha en varighet og stå seg over tid og gi den nødvendige fleksibiliteten som vi trenger i energisystemet vårt. Og da er det viktig at man tenker at det enkeltbygget må ha løsninger som er fleksible og som bidrar til et samlet sett et fleksibelt energisystem. Men det er også viktig at hele området har det, som vi var inne på i stad. Da er det sånn at vi også har hatt mye diskusjoner omkring energimerking av bygg. Og dere kjenner veldig godt til problematikken her. Det har vært pålagt å ha dette siden 2010. Og gjennom EØS-avtalen så er vi forpliktet til å ha en energimerkeordning for bygg, og fra det offentlige siden. Hvordan vi skal innrette denne, er det imidlertid relativt stort handlingsrom for oss til å finne tilpasninger. I Norge så har vi for eksempel valgt en mulighet for boligeiere til å merke byggene sine gjennom en gratis nettløsning. Det holder for eksempel kostnader til ordninger nede. Men vi har ikke funnet helt den ideelle modellen. Så ærlig må vi være. Dette er et krevende arbeid. I 2016 så overførte vi ansvaret for energimerkeordninger fra NVE til Enova. Det mener vi var et smart trekk. Formålet er å få videreutviklet ordninger og se dette i sammenheng med de virkemidler som Enova har for byggsektoren. Enova er gode på kundebehandling. De er gode på informasjon, på IT, på utforming av virkemidler som kan bidra til å trekke den samlede utviklingen i en riktig retning. Bygge ned barrierer, få tatt i bruk og kommersialisert ny teknologi. Det har allerede vært gjort et godt stykke arbeid fra Enova, og vi har vært i dialog med de om hvordan vi skal ta dette videre. Etterlevelsen knyttet til boligområdet er jo relativt god, så det er litt verre når det kommer til yrkesbygg, og mange ser ikke helt verdien av det som ligger i en energimerkeordning. Vi ser også at det kan få en del negative utslag, fordi man får ikke belønning for det arbeidet man faktisk gjør, for eksempel inn mot fjernvarme, og så blir det valgt bort fordi man ikke får uttelling i dagens energimerkeordning. Det er en uheldig bivirkning som vi må komme oss rundt. Vi må få endret på det, sånn at ikke vi kommer i den situasjonen i fremtiden. Energistandarder i nye bygg blir jo i veldig stor grad ivaretatt av byggteknisk forskrift, og potensialet for å virkelig gjøre noe er jo størst i allerede eksisterende bygningsmasse, og det mener vi er viktig å sette fokus inn på. Derfor så har vi også i statsbudsjettet varslet at vi vil vurdere å trekke energimerkeordningen inn og mer innrette den mot eksisterende bygg. Og jeg er åpen for å se på flere endringer, og i dag så legger vi nå ut en invitasjon til et innspillsmøte, der jeg håper at næringen her vil delta aktivt for å hjelpe oss rett og slett til å utvikle fremtidens energimerkeordning for bygg. Det er et krevende arbeid. Det er ikke gitt at alle vil få sine ønsker oppfylt, men jeg tenker at vi må se både på de utfordringer vi har med ordninger per i dag, og prøve å i samarbeid tenke lenger frem for hvordan vi kan bedre dette, sånn at vi får den ønska effekten over tid knyttet til energimerking. På regjeringen.no så ligger det nå, hvis alt har stått oss bi, i hvert fall invitasjon til innspillsmøte i november. Jeg håper at dere som næring koordinerer dere og tar del i dette arbeidet, fordi det er viktig både for dere, men også for Norge som nasjon i forhold til at vi skal nå de klimamålene vi skal nå, også på byggsektoren. Et lite tema til slutt går på dette med olje eller fossile energikilder i fjernvarme. Heldigvis har utviklingen vært veldig positiv. I dag brukes ikke fossile kilder som grunnlast lenger. Det er helt uaktuelt. Jeg er imidlertid av de, og regjeringen deler den oppfatningen at vi fortsatt skal ha rom for fossile energikilder knyttet til beredskap og topplaste. Det er viktig for å ivareta robustheten i fjernvarmesystemene våre.
Det har allerede vært brukt sterke virkemidler for å fase ut fossile energikilder. Jeg synes dere har gjort en kjempejobb i bransjen, og at dere jobber videre med det setter vi pris på. Denne ordningen med fjernvarme, fjernkontrollen.no som dere har på nettet, bidrar jo til at kunderne også får en mulighet til å gå inn her og faktisk sjekke hvordan ligger det an hos min leverandør knyttet til fossile energikilder. Og bevisstheten ute hos folk knyttet til fornybar energi, knyttet til klimautfordringen, den er gradvis økende. Og det må denne bransjen her kapitalisere på så godt man kan. Og da tenker jeg at fjernkontrollene.no er et godt virkemiddel. Da skal jeg runde av denne innledningen med å si at deres bransje har en viktig rolle å spille i oppbyggingen av framtidens energiforsyning knyttet til bygg. Det er viktig at dere tar del i den utvikling som nå skjer av lovverk, de høringer vi har knyttet til fagområdet deres. Det opplever jeg at dere har vært gode på hittil. Håper dere jobber videre langs det sporet. Og så kommer vi gradvis da tilbake igjen med de høringene jeg nå har varslet i dette innlegget. Ser frem til videre dialog med bransjen, og ikke minst også fordel i litt av det dere skal ha på agendaen etter åpningen nå. Håper dere får gode, interessante dager her. Dere er jo en liten gjeng som sikkert kjenner hverandre veldig godt, og det å da møtes av og til, allikevel fysisk, for å kunne snakke på tvers av selskap, på tvers av kommuner, på tvers av regioner, det er alltid nyttig. Så dermed så har denne type samlinger også en egenverdi i det å kunne møte fysiske kollegaer fra andre deler av landet. Og så skal jeg love dere en ting. Det blir min lovnad i dag, i tillegg til disse høringene og det jeg har varslet på energimerkeordninger, at jeg i fortsettelsen skal snakke litt mer, om ikke nødvendigvis bruker fjernvarmebegrepet, men bruker urban energi, i tillegg til fokuset på olje og gass og fornybar energi generelt. Så urban energi kan bare taleskriveren i departementet merke seg at skal skrives inn i en del taler og talepunkt i fortsettelsen. Og så ønsker jeg dere lykke til med fjernvarmedagene her på Fornebu. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Vi er jo glad, jeg kan jo stelle meg over her. Ja. Vi er veldig glad for at du skal ta i bruk urban energi og selge inn budskapet rundt det. Du er jo inne på både dette med tech-en og oppfølging av det. Det er vi veldig glad for at det tas tak i og at det følges opp. Det er kjempeviktig. Vi ser virkningen allerede nå, den kommer fort. Og så er det energimerkeordningen, og som jeg innledningsvis var inne på, så dette med grønn områdeutvikling, det er jo noe som er en veldig ønsket utvikling, også innenfor FoU-miljøer med Zero Emission Neighborhood, som vi kanskje hører litt mer om senere i dag. Og en av de store barrierene for å lykkes på det området er jo nettopp å få bort sånne ordninger som energimerkeordningen, som er som en. Så vi er veldig glad for at dere skal ta tak i dette her. Og vi stiller selvfølgelig opp med alle de innspillene vi måtte ha, og gode ideene som vi har. Og så regner jeg nå med da, at dette blir en høy prioritert i departementet. Det blir fremover. Det. Jeg skal sørge for at det er høyt prioritert hos min kollega Jan Tore Sanna, også, så får vi dette til. Strålende. Du skal nå få en, liten gave. Vi har jo valgt å gi gaven i år som i fjor til TV-aksjonen. I år er det UNICEF. Men du skal få med deg en flaske med eplemost fra Epleslang. Så jeg håper den smaker. Tusen takk for det. Og så skal vi, jo, bare hyggelig. Og så skal resten av oss nå etter hvert mens Terje Søviknes får satt seg, så skal vi få se en liten film om hva Epleslang er. Nå skal jeg vise deg hvordan epleslang eplemos ble laget. Se så fine epler! Epleslang er en sosial bedrift som ansetter mennesker med funksjonshemning til å plukke private hager i byen din.
og hvor hen vi får lov. Yippie! Det er gøy som vi er sammen, da. Som å ha masse kollegaer rundt meg, så er det helt topp. Får man litt mer frisk luft og litt mer energi. Disse eplene her presser vi til deilig eplemost på en lokal gård. Når eplemosten er i flaske, etiketterer vi dem på hånd og sender dem ut til restauranter, kaféer, butikker og ut i verden. Nå har det vært eple i fokus, men tenk på alle de mulighetene som finnes der ute. Vi ønsker å bli mye større og bruke alle de ressursene som er der. Tusen takk at du er med på Epleslang. Men så interessert i epler, løp og kjøp.